hørt om han, ass. Ja, deg. Han snakket om seriøs hest, liksom. Du er jo famous. Og så bare... Jeg var veldig gjerne. Jeg var der, og det var helt... Det var sykt fett. Dere skulle vært der. Det var sånn bare utrolig. Det er han på bord, men jeg bare... Hva er det? La meg se da. Hva er det? Ja, Katrine er en jævla hore. Hæ? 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 Du ser jo hvordan hun driver og prøver seg på. Hun er sykt vilt.